Faktisk jeg hørte et kjempesmell. Så egentlig ut av balkongen, for jeg trodde at det var noen ungdommer som hadde skutt noen kinaputter. Jeg husker ikke hva slags dag det var, men jeg husker at jeg hadde fri og var i leiligheten min når jeg hørte det første smellet på regjeringskvartalet. Faktisk jeg hørte en kjempesmell og så egentlig ut av balkongen, for jeg trodde at det var noen ungdommer som hadde skutt noen kinaputter. Så det var det jeg trodde. Og så jeg på TV kanskje 7 minutter, halvtime senere og så at det ikke var det. Altså, man visste at alt det som hadde skjedd på Utøya og i regjeringskvartalet. Så var jeg en dag og skulle parkere bilen min på Tøyen. Og så, i det jeg skulle parkere bilen, så var det en dame som kjørte en annen bil, som på en måte skulle kjøre forbi meg. Og i det vi passerte hverandre sånn sakte, og så begynte hun å rope sånn rasistiske ting til meg. Og jeg bare fikk jo sjokk, skjønte jo ikke egentlig hva det var. Og så kjørte hun videre. Så tenkte jeg kanskje jeg skal kjøre litt etter henne for å se egentlig om hun parkerer i nærheten. Så gjorde hun det da. Parkerte liksom kanskje 4-5 blokker unna der jeg bor. Og stoppet ved siden av og sa at hva var det? Og så sa hun at ja, du hørte hva jeg sa. Og så lurte jeg på hvorfor hun kalte meg det hun kalte meg. Så sa hun at jeg burde dra egentlig dit jeg kommer fra. Da sa jeg til henne at jeg kommer jo herfra, så hvor skal jeg? Så det var egentlig en sånn veldig forferdelig opplevelse etter at det terrorangrepet hadde skjedd. At det personlig rammet meg ikke som muslim og som minoritet, men også personlig at jeg opplevde det. Jeg synes det var helt forferdelig. Jeg synes jo for det første det var sikkert sjokk for meg og mange andre at man reagerte så positivt. At liksom folk som ser barn som ble skutt fra 1 meters hold, og altså på en måte det ble gjennomført på hvor forferdelig det var. Og den responsen som var så positiv i ettertid, at man ville holde sammen, ta vare på hverandre. Jeg gikk jo blant annet i Rosetoget, og det var jo sikkert over 100 000 som var på Rådhusplassen den dagen. Og jeg tenkte jo det var helt fantastisk, og alle var på en måte opptatt av å se det positive. Og at man skulle ta vare på de verdiene han angrep. Men jeg tenker jo i ettertid, i forhold til at folk kan ha fremmedfrykt, at liksom man kobler det her mot det som skjer i verden. At det er veldig mye elendighet og mye terrorisme, og særlig mange fra muslimske land. Så man kobler jo det globale, tenker jeg. Så jeg tror at når man snakker sammen og kjenner hverandre, så er det jo ikke man er jo ikke så fjerne fra hverandre. Så jeg tror det handler mer om det at man ikke snakker sammen, tenker jeg, mer enn at man mistenker hverandre. Det er veldig viktig at man snakker med hverandre, ikke om hverandre. At på en måte man fokuserer på alt det man har til felles, enn å fokusere på alt det som er så annerledes.